at jeg har vært innlagt, ja. Ja, jeg har det. Så psykiateren sa at det ville nok være best for meg, det. Ja vel, så det der vi er, sa jeg. Ja, så det var det vi var. Vi var der. Så det er greit, det. Men det går bedre nå, altså. Eller egentlig ikke. Men litt, da.